Ja, takk, president. Jeg hører med forundring Senterpartiet sin store selvtillit på distriktspolitikken her i salen. Men det er jo forskjell på den selvtilliten som er her i salen, og det folk ute mener om Senterpartiet sin distriktspolitikk. Og jeg tror kanskje det tydeligste beviset på det, president, ja, det var jo det valgresultatet vi akkurat hadde i høst, der vi så at Senterpartiet mistet nettopp makten i en rekke distriktskommuner. Så den selvtilliten tror jeg kanskje jeg skal ta litt ned. Og hva er det vi ser av distriktspolitikken til Senterpartiet? Jo, vi ser altså de kraftigste skatteøkningene i Norge på mange år. Og hvem det går ut over? Jo, det går ut over bedriftene nettopp i distriktene. Der den tømmer altså distriktene for lokal verdiskapning, sender det til Finansdepartementet i Oslo og omfordeler etterpå, i stedet for å sørge for at lokal verdiskapning blir igjen lokalt for å bidra til lokal utvikling. I tillegg så bidrar jo Senterpartiet med den politikken til å true norsk eierskap, som gjør at det blir vanskeligere for norske eiere å ha det norske eierskapet, sånn at den kanskje også får mer utenlandsk eierskap. Vi ser også innenfor helsepolitikken. Det er noe av det første altså Senterpartiet gjorde i regjering, var å kutte tilskuddet for trygghetsboliger for eldre i distriktene. I tillegg så setter den altså ned et eget utvalg som skal fase ut private aktører fra helse- og omsorgstjenesten, når private aktører er den viktigste forutsetningen for at du faktisk har et helse- og omsorgstjenestilbud i kommunene. Når vi satt i regjering, så var jo det Høyre som sørget for at vi fikk en strategi for desentralisert utdannelse. Det var Høyre som sørget for at vi fikk mer nedskriving av studielån, blant annet for lærere. På samferdselspolitikken, ja, så var jo også Senterpartiet som startet en diskusjon om å ta ned ambisjonsnivået for å bygge samferdsel, der det var Høyre i regjering som opprettet altså den første statlige tilskuddsordningen for å bygge flere fylkesveier. Sånn at du for eksempel i Senja, som en distriktskommune, altså nå har fått mer veier til å få vedlikehold av de fylkesveiene. Og kanskje akkurat se i statsbudsjettet til Senterpartiet at den foreslår mer penger til det. Og så ble det snakket fra representanten Prestbakmo om nordområdene. Veldig fint at det kom inn på det. Men det var jo igjen Høyre regjering som utvidet begrepsbruken og tok inn samfunnsutviklingen i Nord-Norge som en forutsetning for den politikken jeg skal ha i nordområdemeldingen. Det var faktisk også Jan P. Syse, president, som var statsminister i Norge i 1990, når vi fikk tiltakssonen i Finnmark og Nord-Troms, og så la grunnlaget for veldig mye av det her. Så ja, Senterpartiet kan stå her med stor selvtillit og snakke om distriktspolitikken, men folk ute opplever noe helt noe annet, og det å ha en skattepolitikk som øker så kraftig, det bidrar ikke til lokal verdiskapning, president, og arbeidsplassaktivitet, ja, det er faktisk den viktigste forutsetningen for at det bor folk i distriktet i Norge.